her kan du se hvor enkelt og raskt du kan bli kvitt briller og linser ved Trondheim Øyelegesenter. Vi bruker verdens mest avanserte lasermetode, Intralasic. I løpet av noen sekunder sendes over en million datastyrte laserpulser mot hornhinnen. Uten å sette spor passerer laserstrålen de øverste lagene av hornhinnen til den treffer det eksakte punktet. Straks det riktige punktet nådd, lager laseren en rekke ørsmå gassbobler. Disse legger seg så sammen for å danne et lokk som skal løftes om litt. Ved hjelp av intralasik-teknologien lages det nå et tynt lokk i hornhinnen. Lokket skreddersydd for akkurat det aktuelle øyet, både i størrelse, plassering og tykkelse. Straks lokket i hornhinnen laget, kan kirurgen skyve det forsiktig til side. Dermed kan laserstrålen omforme hornhinnen. Nå innstilles laseren over øyet. Pasienten blir bedt om å feste blikket på et blinkende rødt lys. Dermed det klart for at laseren kan starte. Et avansert dataprogram kontrollerer hvor mange laserpulser som sendes mot hornhinnen. Mengden avgjøres av de målingene som ble gjort under forundersøkelsen, altså før selve laserbehandlingen. Det som skjer nå tar bare noen sekunder. Etter at laseren har omformet hornhinnen og dermed rettet synsfeilen, kan kirurgen legge lokket tilbake til den opprinnelige plasseringen i hornhinnen. Kirurgen vil nå skylle øyet med en spesiell væske og deretter rette ut eventuelle rynker. Intralasik-behandlingen nå over, og du forlater klinikken med nytt syn.